Good day, mate. Jeg heter Nina. Og jeg heter Stian. Vi var med på verdensdeleren i Australia. Nå skal vi guide dere rundt jorda da, på denne reisen. Vi dro i 4 kunder, den første reiste av den første jorda. Vi gitt om alle de sønfølge malen. Men her var jeg i hvert fall ikke mye julestemning. Husker du svømmebassenget oppe på toppen av hotellet? Ja, det var deilig å bade selv om det var midt på natta. Varmen var helt utholdende. Og kjempebillige butikker. Ja, det var jo bare en forsmak dette. Ja, for målet oss, det var jo verdensspilleren i Cataracts Golf Park, rett sør for Sydney, Down Under. Vet du forresten hva jamboree betyr? Jamboree, det var det internasjonale spillere, det med spillere fra mange forskjellige land. Ja, men egentlig er jamboree et indiansk uttrykk som betyr stor samling av telt og mennesker. Leiren der krigere møtes til fredelig kappestrid, er en annen tolkning jeg har hørt. Leksikon, det stod et støyfullt møte. Jeg synes alt passet. Det var både mye folk, 15.000 til det. Fredelig møte mellom forskjellige folkeslag. Støyfullt, det var noe både titt og ofte. Nei, ikke akkurat her, men jeg ser det er flere som går rundt med vikinghjelmer her. Er det ikke voldsomme tilgangspill her? Ja, jeg er på vei til åpningsscenen min. Det er mye forskjellig andre kontroller. Det norske jamboree-merket, det var minst like populært som de norske jentene. Jamboree-merket var mye populært. Jeg synes så fint på 40.000 kroner. Det var noe fint også, da. Ja, litt av vitsen med å dra på en sånn der er jo å vise litt av sitt eget lands kultur.
Ja, hvem ba jo inn du er? Ba inn? Til hva da? Husker jo ikke gjestebudet du er. Der vi kunne be inn leirnaboen oss, eller andre som vi hadde blitt kjent med. Jo, stemmer. Det var skikkelig artig. Ja, vi gjorde en liten tabbe vi da. Vi ba israelerne, og det var på fastedagen deres, så det ble jo ikke så vellykka. Så, takk veldig mye igjen. Og back in Norway, we have a very special Norwegian instrument. Looks, in a way, or very much like a violin, but it isn't. It's a fiddle. And we couldn't bring that fiddle with us. It's too big and it's very... Once, we had the best. Hva skriver du noen gang da, eller? Ja da, blant annet en som er fra Malaysia. Ja, det blir i hvert fall nye venner for alle verdenskjønnene. Det var lettest å få venner gjennom aktivitetene. Å ja, husker du Challenge Valley? Ja, den hundre der på var herlig. Skulle ønske vi kunne fått like tuffe aktiviteter her hjemme. Hva er det da? Rett oppi hjørnet her, det. Deilig. Jeg tok løpet to ganger. Jeg har ikke spurt meg den som er litt vondt, og jeg har to flere steder. Men da armgangen der, den sto over, altså. Nei, den var skikkelig tøff. Men det var noen roligere aktiviteter også da, sånn som dyreparken. Ja, det var ikke akkurat tyr vi treffer i de dype norske skoger. Vet du at det finnes 52 kenguruarter i Australia? Og vet du hvor stor den størsten kan bli? Akkurat peiling. 2,60 meter. Tenkte jeg å møte en sånn ut i den australske bussen. Heller ikke en del av de andre dyrene ville jeg brydd meg om å møte. Husker du alle navnene forresten? Ja, det der er i hvert fall en emu. Og det der da? Ja, det er en idrina. Kan det du jo. Må jo lære seg noen og hymne strøk. Vet du forresten hva det dyr det er for noe? Nei. Det er en oppsumme. Du ser til at det er den i hvert fall en iguan, tror jeg da. For det var en slik en har holdt i hendene mine. Ja, akkurat sånn som hun jenta der. Nei, da får vi se å få litt fart igjen. Dark Penguin var nesten like tøft som Challenge Over. Først måtte vi notere en sykkel. Så syklet vi i hinderløyfa, mens resten av patruljen hjalp oss. Så nå tenkte vi forberedt med sykkelen. Og så måtte vi vaske den i sykkel, så ble ikke løyfa godkjent. Og som vanlig var patruljene satt sammen av speidere fra mange forskjellige land. Ja, blandet patruljer,
Det var vel under haikene da. Og så er det så varmt. Og den intense lyden fra turistene. Ja, sånn skikkelig jungelyd. Ja, men ellers da, så var det noe ganske lett da. Hadde ikke vært for den heten. Ja, det var deilig uten til vanskelig. Jeg tror ikke at det var noe luksusliv i hvert fall. Alle de vanlige leirpliktene fulgte oss også på den andre siden av jorda. Altså, så forferdelig nøyde dere var. Vi måtte jo det, på grunn av den intense varmen. Tenk på alle de bakteriene ellers da. Norske tradisjoner fulgte oss jo hele veien jorda rundt. Ja, for alle de 10 troppene fra Norge hadde jo vært sitt særpreg, da. Ja, og Hårek med hans tropp var med jorda rundt. Gaming's about as funny as a cancer. Yogi! Hey! Yogi! Hey! Yogi, Yogi, Yogi! Hey, hey, hey! Et skikkelig jobberopp på norsk vis. Det var startskuddet for et sommerskiløp på snøballkroppen. Ja, her var det nok mange som aldri hadde sett hverken snø eller ski før. Jeg lurer på hva en tur om hos nordbåere er, og hva vi bruker slike Åsnes træski til. Og når de endelig kom i mål, da fikk de Britt kjempegode spilleboller. Det var ikke noe lite område leiren var på. Den er midt inne i bussen, 3 mil sør for millionbyen Sydney. Vet du forresten hvordan det gikk med forsøket om å være verdens lengste menneskekjede? Nei, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det gikk litt bak med det. Men dette er jo noe mer unorsk. Islendingene som lignet har de holdt på den nordiske lærballet. Oh,
diagnose som kjennomgjørte. Har du det forsøkt med det? Nei, ja, hva det når man dør den da, som vi skal passe i det Å ja, dere hadde det tørt og trygt, dere så på lynet fra store panoramavinduer, mens vi bare raste over leiren. Please say it again, I can't hear you properly. I'll ask you at this moment to blow your candles out. We might even do the countdown. Can we do it in French? From 11 to 1. Alors maintenant, vous pouvez éteindre vos chandelles. I promise. Je promets. That I will do my best. De faire de mon mieux. To do my duty to my God and to my country. Pour faire mon devoir envers Dieu et mon pays. To help other people. Pour aider les autres. And to keep the sky warm. Et obéir à la loi scout. Ja, det var slutten da, på 10 dager med leir I Australia. Ja, men det var jo ikke slutt for det egentlig, for det hadde fortsatt det flere dager igjen med hans potenter. Og alle, de skulle ta som heter Blue Mountains. Ja, med tre sisters. Ja, farvel Koala, farvel Australia. Og Aloha, Hawaii. Skikkelig sandstrener og masse fisk. Tok du undervannsbildet forresten? Jeg prøvde, men det ble ikke bra. Nei, det ble ikke så bra, men noen av mine var brukbare. Men det var noe tøft å snorkele I hvert fall. Og mat fisken. Ja, de spiste jo nesten rett på hendene våre. Ja, glupsk var det. Ja, det
likt å prøve de bølgene der også, jeg. Ja, det måtte noe trene passe bra, da. Dessutom, det ikke helt farlig, vet du. Det finnes jo nødvendig, da. Ja, det stemmer, ja. Polinesiske kulturskjøter, de forskjellige sydhavsøyene, da det nok å danse. Hvor mange kjekke gutter. Ja, nå blir det de damene som rykker på rumpa. Slapp av noe vent litt da. Spesielt den maten de speierne på Hawaii serverte oss, altså. Jeg synes det var mye godt da, men jeg tror det var delte meninger. Instruksjonen på den foregikk som vanlig på skikkelig spennende vis. Hva er resultatet da? Ja, det ble jo ikke så verst. Tidlig krøkes. Ja, det var for det minste som skjønner på mest.
drømmeturen skulle aldri ta slutt. Nei, det var jo enda noen hyttiske år igjen. Ja, mellom landing i Los Angeles og besøket Disneyland. Hvem var dette? Ja, du vet. Det var først ved siste innsjekking at vi fikset til det helt. Ja, det var bra at vi fikset det, for da vi prøvde til Soul i 1991. Nei, det vil ikke.